alle masterstudenter her ved NTNU i Trondheim. I starten fikk vi da egentlig en ganske detaljert liste med ting vi kunne inkludere i rapporten. Og dette var da ment som inspirasjon og et lite virkemiddel for å få oss i gang. For etter hvert så kunne vi i veldig stor grad bestemme litt selv hvilken retning vi ville gå, og velge de elementene ved PC som en tjeneste som vi selv synes var mest interessant. De tre første ukene gikk i veldig stor grad til informasjonsinnhenting, både ved å lese oss opp på dokumentasjon og også snakke med interne og eksterne ressurser. Og det vi ble veldig positivt overrasket over her, var da hvor enkelt det var å komme i kontakt med dere som jobber i Atea. Det har stort sett bare vært å sende en melding, og da har vi enten fått svar på det vi lurer på, eller så har vi fått satt opp møter. I tillegg til det her, så fikk vi også lov til å være med på alle møter. Så ved å være med, få lov til å være med på de her møtene, så har vi følt oss mye mer inkludert, og som en del av Atea, og ikke bare de sommerstudentene som sitter og stusler med sitt i hjørnet. Så jeg har lært mye om det dere gjør, det Atea driver på med, og verdiene dere har.